President. Romfolkets historie er jo eldre enn nasjonalstatenes. Kan man si at det er også nasjonenes, folkenes historie er jo også eldre enn de konsoliderte nasjonalstater, slik de utviklet seg i løpet av 1800-tallet. Når det gjelder romfolket, så er fortsatt en del uavklart om deres opprinnelse. Men de har faktisk vært et fremmedelement, eller oppfattet å være et fremmedelement i alleuropeisk sammenheng, svært langt tilbake i tiden. Forskerne mener jo at de kom til Europa som krigsbytte ved Indias krig mot Bysants, den greske delen. Og i løpet av 200 år så utviklet de en egen identitet, eget språk og egen kultur, basert blant annet på en språklig blanding av persisk, indisk, et slags allindisk og gresk. Så det er en stor oppgave når vi i dag snakker om integrering, fordi det har vist seg at dette er også da en høyeste grad bærekraftig kultur, som ikke har vært mulig å innordne i systemet med klart atskilte nasjonalstater i Europa. Og så har jo dette problemet kommet ikke i ny tid, men det er blitt synliggjort i ny tid ved de østeuropeiske landenes overgang fra kommunistisk blokk, hvor man var lite klar over hvilke spenninger og motsetninger som kunne foreligge, til de ble en del av det europeiske samarbeidet, og også ved disse landenes inntreden i EU. Dermed er, samtidig med at grensene åpnes som en del av EU-systemet, selv om hovedlandet Romania står utenfor Schengen-avtalen og i den forbindelse ikke har full flyt av personer og i alle sammenhenger, så ble man klar over dette problemet. I tillegg så har vi hatt vår egen minoritet i Norge, som har en annen historie å fortelle, men som også kan legge dokumentasjon på bordet om nokså tung diskriminering også i vårt land. Så det er veldig viktig at den videre utviklingen av politikk på dette området baserer seg på kunnskap, og at vi også er i stand til å skille mellom de som har naturlig tilhørighet til Norge, som er norske i den forstand at de skal integreres ytterligere, og hvor det er veldig viktig at man går inn på blant annet det representanten Lise Christoffersen lot seg inspirere av, nemlig den svenske strategien. For hva er det som er essensielt når det gjelder integrering av romfolket i Norge? Jo, det er nettopp det som ble nevnt. Muligheter for utdannelse, muligheter for arbeid, muligheter for bolig, rett til helsetjeneste og sosial velferd, mulighet til språkopplæring, og selvfølgelig alltid rett til sitt eget kulturelle uttrykk innenfor rammen av det store fellesskapet. Og så er det selvfølgelig dette som også da etter en FN-kritikk Europa har tatt opp gjennom arbeidet i Europarådet, retten til å rett og slett ikke bli forfulgt og ikke bli diskriminert. Der er det fortsatt en del som gjenstår, mindre i Norge heldigvis enn i en rekke andre land, men også vi har en jobb å gjøre. Nå er det jo sånn at når noen skal integreres eller gå opp i et større fellesskap, så krever det anstrengelser fra begge sider. Og derfor er det et godt initiativ interpellanten har i dag, når Stortinget gir seg anledning til å diskutere hvordan vi på kraftfull måte kan bidra til en smertefull integrasjonsprosess. Det betyr jo selvfølgelig også at de som skal integreres, må anstrenge seg. De vil også ville integreres, og da vil vi også kunne nå lengre. Når det gjelder ny innvandring fra romfolket, så må selvfølgelig den underlegges de samme prinsipper og den samme politikk som annen nyinnvandring, og følge landets generelle innreiseregler. Vi kan konstatere at det som er blitt synbart i europeisk sammenheng, det er en historisk, ikke begrunnet, for det er den jo ikke. Den er slett ikke godt begrunnet, men i hvert fall en historiske røtter når det gjelder det man kan kalle antisiganisme, som et europeisk fenomen. Det hjelper ikke at den har en lang historie, den bør bare ikke bli lengre. Og hvis Stortinget da også kan diskutere i den, skal vi si, politiske atmosfære av samarbeid, som denne debatten har vist at nasjonalforsamlingen har, så tror jeg vi kan nå et godt stykke lenger.